Ja, da har jeg fått med Felix her, som har spilt ukulele tidligere i D-tuning, og nå skal vi se på hvordan det er å spille i C-tuning. For det er det du vil møte mest når du søker på nettet på opplæringsvideoer i ukulele. Og da er altså strengene, du har jo stemt ferdig din ukulele i C-tuning. Det har jeg. Jeg har også stemt i C-tuning, så nå burde det her låte ganske bra. Og da har vi altså tonene G og C og E og A. Det er to ting som du skal legge merke til når du skal lære av en video. Forhåpentligvis så er læreren på videoen god til å gi instruksjoner, men det hender kanskje at de glemmer noe likevel. Det er ikke bare om å gjøre å følge med og ta riktig grep. Du kan også styre veldig mye på en ukulele med høyre hånda di. Og nå skal vi se på begge deler. Det som jo også skjer da med når du skal ta et grep i C-tuning, så blir når du spiller D-tuning, så vet du at det her er et G-grep. Men når alt da er stemt i en tone ned, så blir det her et F-grep. Så nå skal vi først se på de grepene som vi skal ta når vi skal spille noe som kalles for speeding train. Det er altså en instrumental som vi skal prøve å få til å gå fortere og fortere. Men vi er nødt til å se på grepa først. Bare slå nedover grepa her sånn. Og så kommer det som blir et ass-grep. Det er det som er C når vi spiller på den andre tuningen. Og så er det opp til F igjen. Og så er det C-grepet. Der. Og C7. Samme grepa, men nå skal vi gjøre litt mer med høyre, Hanna. Prøve å få litt rytme. Tenk at det er et tog nesten som gjør sånn. Ja. Og vi spiller litt forskjellig nå. Du liker å spille opp og ned med tommeren, og det er en ting dere skal vite. Det finnes ikke noe riktig eller feil måte å spille ukulele på. Det er den måten som passer best for deg, og den måten som passer best for meg. Du vil spille opp og ned med tommeren, og jeg bruker hele handa. Jeg slår nedover med de fire fingrene, og så slår jeg opp igjen med tommeren. Så nå kan vi trene litt på rytmen, og det som kan være greit å gjøre når du skal trene på rytmen, det er faktisk å droppe grepa, bare dempe strengene og legge dem over. Sånn, ja. Og da, hvis vi får til toget. Yeah. 1, 2, 3, 4.